Lotte Smiset Særstedt her. Husker du Finn Christian Jogges OL-gull i Albertville? Eller Astrid Lødemels VM-utfor i Morioka? Vi på alpinlandslaget har sammen med Remember plukket ut 11 store alpinøyeblikk som du kan stemme på. Hvis du stemmer, kan du vinne en tur til VM i Sladming. Så kanskje vi ses der? Lykke til!